se jeg ikke lager lys. Yes. Vi snakket litt om det her forrige uke. Vi skal kryptere en fil. Etter kryptering skal fil være uleselig, og bare de som har koden skal kunne dekode dokumentet. Det begynner å bli viktig det her nå når NSA overvåker alle sammen. De overvåker jo all internettrafikk. Så er det en diskusjon på nettet. Selvfølgelig, ideen er jo selvfølgelig også å kjempe mot det her. Rent på det gjelder valg og gjennompresse. Noen som mener kryptering i løsningen. Men jeg vet hva som er løsningen. Det at alle sammen skriver om bomber og attentater og sånne ting i alle e-poster og i Twitter-meldinger og sånne ting. Jeg kan til og med si at gråvær, det betyr fra nå av bombe, sant? Attentat, det betyr at det snør. Og så kan vi bare, det vil være helt umulig, for overvåkning går jo på å finne sånne spesielle ord. Men det har vært egentlig ganske lurt da. Men vi skal kryptere. Vi bruker Julius Caesar. Han hadde et hjul med bokstaver på. Og så den indre hjul med bokstaver på. Og sier at han hadde å. Det betyr at a-ene blir erstattet med å, b-ene med a, c-ene med b og så videre. Vi forenkler og erstatter med en bokstav, så kommer n plasser lenger ned i ASCII-tabellen. Så det blir vår kode da. Så hver bokstav erstattes med en annen bokstav, og som vi sa sist, det er en så enkel kryptering at et analyseprogram vil knekke den på 0,nix. For du kan bare eksempel se på frekvensen av bokstaver. Hvis x er den bokstaven som forekommer hyppigst i det krypterte dokumentet, så vet vi at det sannsynligvis er en e, fordi at e er den bokstaven som forekommer hyppigst på norsk. Og da vet vi avstanden, og da har vi kodenøkkel, så kan vi dekode. Brukersnitt, vi skal ha tekstboks der vi forteller hvor mange plasser for skivning vi skal ha. En knapp for kode, og en for å dekode. Ja, hvis vi forskyver for mye, så kan vi komme til spesialtegn som apostrof og så videre, og det kan gi problemer, spesielt hvis vi skal lage denne databasen. For der har vi et lite problem med SQL. For SQL sier hvis vi skal lage noe, så har vi et anførseltegn her. Skal vi lage det der? Hva hvis det kommer et anførseltegn her? Da ser vi, da får vi problemer. Da tror SQL at det der er stringen vi skal lage, og her kommer noe rusk. Så mangler anførseltegn, så får du feilmelding. Du kan gjøre det ved at du erstatter et anførseltegn med to. Det betyr at det skal være et anførseltegn inni teksten, men du får lett problemer, og her vil vi ikke kunne ha kontrollert det. Så vi bør helst avgrense forskyvningen litt. Ja, vi skal se på koden for det her. Denne her. Og da tenkte jeg å forklare hva jeg har gjort. Og så skal vi kjøre det og se at det virker sånn som det skal. Ok, vi kan gå i Design View. Og her har vi krypterknappen. Et event så sier at hvis noen klikker på den knappen, så skal vi gå hit. Der. Og hva står det der? Call coding true. Fordi jeg vet at coding og decoding er egentlig to sider av samme sak. Så har jeg en prosedyr som heter koding som gjør begge deler. Og så må jeg fortelle hva som er vei. Derfor har jeg en parameter som er enten true eller false. True hvis det er inkoding, false hvis det er dekoding. Så hvis vi ser, kom dekrypter, den kaller også koding, men er false. Den kaller vi true. Ok, det som skjer nå, når de klikker på knappen, så blir kontroll overført hit. Og den setningen betyr et eller annet sted i programmet har vi en sub, som heter koding. Kall den, det betyr utfør den nå. Så det blir kontroll overført her til den subben.
Ok, vi må finne denne sted. Det jeg kan trykke, trykker Shift F2. Veldig lurt hvis vi basic editoren, da hopper vi rett til den koden K-en ligger i programmet. I små programmer kan du spole frem til der, men i store program kommer du hit. Private subcoding. Private betyr at den er kun synlig inne i programmet vårt, så det er logisk her da. Den heter coding. Den har en parameter inn, en inngående verdi. Hvis vi ikke hadde muligheten til parametret, så ville disse subene her bare vært en høy med programsetninger. Men det geniale med parametret, vi kan si at jo, i det ene tilfellet skal du gjøre det, i det andre tilfellet skal du gjøre det, og det blir styrt av parametrene. Byval betyr at parametret krypterer, det er altså en variabel boks. En boks som kan inneholde en verdi. Den skal kodes inn i denne her. Så uansett hva jeg gjør med krypter her nede, så får ikke betydning utenfra. Og det er selvfølgelig veldig logisk. For hva var jeg kalte det her med? Jo, jeg kalte det med true og false. Og jeg vil jo ikke ha endret på den verdien. Så hvis jeg forsøkte å gjøre et eller annet inni her, så ville jeg fått feil. Men nå betyr det, den verdien som inngående, i vårt tilfelle true, den skal nå kopieres inn i en variabel som heter krypter, og krypter er synlig i prosedyren, i suben. Så byval er de enkleste parametrene. Senere skal vi se på byref. Og der er det navnet på variabel som overføres, ikke verdien. Hvis du da endrer variabel inn i suben, så blir den også endret utenfor. Men det er en annen sak. Så har vi en del variabler som er deklarert her. De samme gode gamle. Stringen, standardsettet, og så har vi et annet mikmak som vi trenger. Disse variabler er deklarert inni subben og er kun synlige i subben. Hvis jeg snakker om tegn utenom, så får jeg feilmelding. Hvis jeg har deklarert tegn utenom, da er det en helt annen tegn enn den tegn inni her. Det er bare tilfeldig at de er sammen. Så variabler deklarert her oppe, de er synlige i hele programmet. Variabler deklarert her, er kun synlig i subben. Hvis du har samme variabel, si jeg har en kode som integer her ute, og en kode inni, da er det den lokale som jeg ser. Den overskriver den andre. Dette med scope på variabler er veldig viktig. Nå er en variabel synlig. Men det fine er at når vi kjører programmet i debuggingsmodus, så kan vi hele tiden klikke, og da får du se variabel. Og hvis det står ukjent variabel, så står det oi, den er ikke synlig her. Så det kan vi lære etter hvert. Ok, når kontroll blir overført hit, så blir overført til første setning. Og første, det her var deklarasjoner, de blir hoppet over. Første setning vi utfører, det er den. Hvis tekstforskyving er null. Tekstforskyving var et tekstfelt som vi har gitt verdi. Hvis vi ikke gitt verdi, så er det null. Egentlig så bør du sjekke opp om det var empty eller blank. Det kunne hende skrive en blank verdi der, sant? Det ville være like ille for oss. Så derfor hadde den prosedyren ingen, som var kanskje bedre enn den her, men det er ikke giddet her. Men hvis tekstforskyvning er null, da gjør vi det her, og hvis den er true, da utfører vi den setningen og den og den. Den første sier, lag en melding til brukeren, oppgi en forskyvning, og det her setter på en sånn overskrift, noe sånn pynt på denne meldingen. Når brukeren får den meldingen, så trykker han OK. Da blir neste setning utført, og det betyr flytt kursor til feltet tekstforskyvning. Altså, vi vet at brukeren får komme videre, må fylle ut det feltet, så nå hjelper vi ham med å flytte kursor dit. Det er snilt. Exit sub, hopper ut. Hvorfor det? For vi kan ikke gjøre mer her. Vi mangler den inputverdien. Exit-sub, da går vi tilbake til setningen etter der vi kalte subben. Det er altså til den setningen der. Så går vi tilbake til brukeren, men nå står kursor da i det der feltet der vi skal oppgi en forskyvning. Altså det feltet, heter det valutaveksling, jeg glemte andre navn på det. Ja, sånn kan det gå. Tilbake til det feltet der. Det. Men forhåpentligvis så er den greit.
så ser vi här hvis tekstforskrivning mindre enn 0, og siden det på sikkert skyld så omgjør til en helt tall, eller hvis det falt til større enn 29, da gir vi en ny feilmelding, og nå er det opp i en forskrivning mellom 0 og 29. For det er det vi takler her. Skriver de 100 der,